Men for en dag da, dere, at vi kan møtes og bare mimre litt om hva som skjedde forrige helg. For det har vært fantastisk. Jeg har jo også kjent på forrige helg, altså. Det har jobbet i meg. Forrige helg så var jeg ikke så veldig glad for at jeg skulle tale i dag. Det kjente jeg var litt sånn, oi! Klarer jeg å få fram et budskap av Herren i dag, liksom? Klarer jeg det? Og mandagen gikk, og tirsdagen gikk, altså. Og det var så mye som skulle plasseres i huet da, etter den helgen, for den var mektig. Så veldig mange tanker som skulle komme på plass. Men jeg vet at Herren er trofast. Han kommer med sitt, vet du. Men jeg må innrømme da at jeg kom med en liten bønn, og så sier jeg, du Gud, kan jeg være så snill og få slippe formaning i dag? Fordi veldig ofte så har jeg formaning i talene mine. Kan jeg få lov å tale om noe som bare er gøy? Kan jeg få lov? Og Gud er god. Jeg fikk lov. Tema, det er Guds kjærlighet til oss. Og det er noe vi trenger å høre. Det er noe som er godt å høre, og det er noe som er skapende i oss. Altså, det er Guds kjærlighet, han som har skapt alt og alle. Det er jo det vi tror på. At han virkelig har skapt alt vi ser. Når vi leser i Salme 139, 2-5, så står det, om jeg sitter eller står, så vet du det. Langt bortenfra merker du mine tanker. Om jeg går eller ligger, ser du det. Du kjenner alle mine veier. Ja, før jeg har et ord på tungen, vet du det, Herre, fullt og helt. Bakfra og forfra omgjør du meg. Du har lagt din hånd på meg. Og videre vers 16. Du så meg den gangen jeg var et foster. I din bok ble alt skrevet opp. Mine dager ble dannet før en eneste av dem var kommet. Dette er den Guden vi tror på. Det er den Guden som er trofast, som kjenner alle våre tanker. Han kjenner viljen i hjertet vårt. Han vet hva vi gjorde i dag, han vet hva vi skal gjøre i morgen. Det er ingenting som på en måte overrasker Gud. Og allikevel så har han lagt sin hånd på oss. Når vi har sagt ja til han, så svikter han ikke, for det ligger ikke i hans natur. Til og med før vi var født, så visste han hvem vi var. Til og med før vi var født, så hadde han omsorg for oss. For det er ingenting som er nytt for Herren. For en vidunderlig kjærlighet, og for en trygghet som vi har, da, vi som har tatt imot. Å vite det, at dette er den vi elsker og tror på. Vi kan ikke komme unna Gud. Det er kjærlighet. Det er dyp kjærlighet. I første Mosebok, der får vi jo beskrevet hvordan Gud skapte verden. Og der blir Gud beskrevet med et navn der de kaller han for Elohim. Og det bruker de der fordi det er Guds majestet, det er Guds allmakt, det er Guds veldige kraft, det er Guds opphøyde stilling over alt han har sagt, skapt. Gud har mange navn, men Elohim bruker dem i første Mosebok, der han forteller hvem han er som skaper. Vi er litt uheldige, for i våre bibler så er det som regel Gud eller Herre, og det er det jo ikke noen dimensjoner på. Men i den hebraiske så får vi disse ordene, hvem er Herren? For han er mange. Han har et bredt spekter i sin personlighet. Og vi mister litt av det når vi ikke får disse navnene. Men han er altså også Elohim. Han er den skapende Gud. Det står videre, ikke sant, i 1. Mosebok 1:26-28. Da sa Gud, la oss skape mennesker i vårt bilde, som et avbilde av oss.
De skal råde over fisken I havet og fuglene under himmelen, over feie og alle ville dyr og alt krype som det kryr av på jorden. Og Gud skapte mennesket I sitt bilde. I Guds bilde skapte han det. Til mann og kvinne skapte han det. Gud velsignet dem og sa, «Vær fruktbare og bli mange. Fyll jorden og legg den under dere.» Dere skal råde over fisken I havet og fuglene under himmelen og alle dyr som det kryr av på jorden. Vi skapt på underfullt vis I Guds bilde. Alle vi som barn, vi vet jo at vi ligner på at barna våre ligner på oss. Og alle vi som sitter her, vi har på et tidspunkt hatt noen foreldre, og da vet vi at vi ligner på foreldrene våre. Det gener. Og vi skapt I Guds bilde. Tenk når han ser ned på oss, og han gjenkjenner hva vi Han gjenkjenner latteren din, og han gjenkjenner hvorfor Kai sur. Han gjenkjenner hvorfor en annen smiler. Altså, han gjenkjenner mennesket. Vi skapt I Guds bilde. Ikke det at Kai sur da. Jeg tørte å bruke deg som et eksempel. Jeg har ikke sett deg sur. Men tenk å være skapt I hans bilde og hvordan han kjenner oss. Og det jo derfor når Herren prater til meg, så gjenkjenner jo jeg han med en gang. For han jo lik meg. Det jo det som så vidunderlig. Vi skal råde overalt. Vi har fått råderett. Vi velsignet. Altså, Gud har gitt oss alt som han har skapt. Han har jo det. Dette skal dere råde over. Alt han lagde ga han til oss. Det jo litt spesielt. Og så jo saken hvordan vi forvalter det, men vi har fått alt av Gud. Og det også kjærlighet. Det stor kjærlighet, og det stor tillit. Gud snakker til Abraham I 1. Mosebok 12:2 så står det, «Jeg vil gjøre deg til et stort folk. Jeg vil velsigne deg og gjøre ditt navn stort. Du skal bli til velsignelse.» Gud lovet Abraham at alle jordens slekte skulle bli velsignet på grunn av han. Det kjærlighet. Det løfter det. Hvem som kan si sånt ellers? Annet enn Gud som allmektig. Og Jesus stammer ifra Abraham, Isak og Jakob. Og derfor det løftet blitt oppfylt. Og vi da poda inn på dette treet som heter Israel, fordi vi har tatt imot Jesus. Snakk om storhet da, raushet. Snakk om inkludering for en kjærlighet. Alle velkommen inn I vår familie. Det ingen begrensninger. Ta bare og si ja til Jesus. Gud med sitt folk hele veien han I Gamle Testamentet. Gjennom 4000 år da, Gud med. Han passer på, han beskytter, han veileder, han formaner, han trøster. Men Gud med I alle ting som hans folk gjorde, så passer han på. Følte med. Og så kommer Jesaja og profeterer om denne Jesus. 750 år før Jesus ble født, så profeterer Jesaja. Det ganske sterkt. Og veldig fint at han ikke ventet på bønnesvar mens han levde. Da hadde han jo blitt litt lei seg, mener jeg. Men snakk om tålmodighet da. Så det må vi lære av da. Vi må ikke bli lei oss om vi ikke ser alt bli oppfylt. Vi må ha tålmodighet. Det står veldig, veldig tydelig det Jesaja sier I 53. Han skjøt opp som en kvist for Guds åsyn, som et rotskudd av tørr jord. Han hadde ingen herlig skikkelse. Vi gledet oss ikke ved syn av han. Han var ringaktet, forlatt av mennesker, en smertens mann.
Vel kjent med sykdom, en foraktet mann som ingen ville se på. Vi regnet han ikke for noe. Sannelig våre sykdommer tok han på seg, og våre smerter bar han. Vi trodde han ville blitt rammet, slått av Gud og plaget. Men han ble såret for våre overtredelser, og knust for våre misgjerninger. Straffen lå på han for at vi skulle ha fred. Ved hans sår har vi fått legedom. For et offer. Dette visste Jesaja. Han fikk det helt klart ifra Gud at dette skulle skje. Vi for alle vill som sauer. Vi vendte oss hver sin vei. Men skylden som vi alle hadde lot Herren ramme ham. Han ble mishandlet. Men bare ydmykt, han åpnet ikke sin munn. Lik lammet som føres bort for å slaktes, lik sauen som tier når den klippes, han åpnet ikke sin munn. Dette den Jesus som skulle komme. Dette den Jesus vi kjenner. Dette den Jesus som vi elsker. Det den vi tror på. Fordi vi tror at han gikk på Golgata kors for at vi skulle få lov å bli forlikt med vår himmelske far. Når Jesus gikk på korset, så tok han all vår synd og skyld. Før han kjente deg og meg, så gjorde han opp vår synd. For en kjærlighet. Jesus som aldri hadde syndet, gjorde dette for oss. Guds kjærlighet gjennom hele Gamle Testamentet er både brutal og fantastisk på en gang. Jesus, han en annen karakter, for han slipper å krige sånn som de gjorde i Gamle Testamentet. Men Jesus bekrefter hvem han Jeg er. Dette navnet forekommer 6500 ganger i Gamle Testamentet. Og når Jesus sier dette om seg selv, så sier Jesus at han også det gamle testamentets Gud. Jeg begynnelsen, og jeg slutten. Det betyr at Jesus har også vært med fra begynnelsen, selv om vi ikke hører om den. Jeg den jeg J-H-V-H. Det Guds navn. Det navnet der, J-H-V-H, det tørte ikke jødene å uttale, for de hadde så respekt for det navnet. Så de sa hele Herre. Og vi vet ikke engang hvordan det uttales i dag, vi bare vet at det navnet Guds navn. Jeg det betegner en egen identitet. Egen tilstrekkelighet. Dette fremhever Jesus sin preeksistens. Den fremhører Jesus sin absolutte guddommelighet. Jesus den for alltid eksisterende Gud. Hør bare hva han sier om seg selv. Jeg livets brød. Jeg verdens lys. Jeg døren inn til fårene. Jeg den gode hyrde. Jeg oppstandelsen og livet. Jeg veien, sannheten og livet. Jeg Det litt mektig. Få litt sånn ærefrykt. Jeg altså. Det så langt over hva jeg Så du kjenner jo at det et gap, ikke sant? Med hellighet og renhet og kraft imellom det der. Jesus, han alt som godt. Han alt som trygt. Han alt som riktig. Han alt som rett. Jesus alt som pålitelig. Jesus alt som sant. Han verdt å akte på. Jesus virkelig den vi bare skal akte på. For det han verdt. For han alle disse tingene som gode. Jesus den som gjenoppretter det som har gått galt i våre liv. Fordi han jeg Jeg kjærlighet, sier også Jesus. Jeg fred.
Han alle ting vi trenger til enhver tid. Derfor gjenoppretter han livene våre. Og jeg ble veldig mint om Peter. Tenk dere det? Peter som var så glad i Jesus. Og som bare sier, altså, Peter sier til Jesus, før han dør, jeg vil gi mitt liv for deg. Jesus svarer, før han galer, så vil du fornekte meg tre ganger. Jeg synes jeg ser denne samtalen mellom to venner. Og Peter blir sikkert sjokkert og sier, hvordan kan du si dette, Jesus? Jeg som elsker deg. Jeg forsvarer jo deg. Jeg vil jo stå på din side og beskytte deg, så klart. Jeg vil gi mitt liv for deg. Jesus ble tatt til fange, og før han gol, så hadde jo Peter fornektet Jesus. Tenk dere å være Peter når han hører denne hanen baki der, og så tenker han, Jesus hadde rett. Jeg har rett og slett snudd ryggen til min beste venn. Jeg som sto der og trodde at jeg var alt jeg sa, og så var jeg ingenting. Jeg klarte ikke å bli stående i det. Men så kommer jo Jesus etter korsfettelsen, og så møter han disiplene. Jeg kan tenke meg da, du har sviktet din beste venn, og så kommer Jesus gående. Det er ikke lett å se Jesus i øya da. Det er ikke da du er sånn kjempekjekk og «Hallo, Jesus! Takk for sist! Nei, går det bra?» Gjør jo ikke det. Det må jo ha vært helt forferdelig skamfull når du møtte kameraten din. Men Jesus, vet du, som er, jeg er, han er bare interessert å gjenopprette han. Det som har blitt ødelagt i Peters hjerte. Så tre ganger da, så spør jeg Jesus, elsker du meg, Peter? Peter fornekta tre ganger, Jesus spør tre ganger. Ser du at balansen blir helt perfekt? Og når Peter har svart at han elsker den, han har den kjær, så blir faktisk Peter forfremmet inn i en lederstilling for å forkynne evangeliet. Han hadde sviktet kameraten, men allikevel så kommer Jesus som jeg er kjærlighet, og bare gjenoppretter hjertet til Peter, og gir han en skikkelig bra jobb. Det er mektig, altså. Hvem av oss kunne gjort det? Hvis jeg hadde drivet svært firma, og en hadde sviktet oss totalt, og neste gang vi så han, så ville vi bare at han skulle ha det bra. Og på toppen av det hele, gi en sjefstilling. Men Jesus, vet du, han er kjærlighet, han gjør sånt. Når hjertet vårt er på linje med hans hjerte, så gjør han sånne ting. Men det viser oss, selv om vi ønsker å støtte andre mennesker, selv om vi ønsker å hjelpe, så er vi mennesker, og vi kan svikte. Vi må ikke bli forundret om vi svikter. Men da må vi bare gå i oss selv, og så må vi bare rydde opp. Be om unnskyldning. Be om tilgivelse. Og så må vi håpe at det mennesket vi svikter, er raus nok til å ta oss imot. Er de ikke det? Så har du gjort din del, sånn at ditt hjerte skal være fritt for skyldfølelse. Og så må Gud jobbe med det andre mennesket. Det er kjærlighet. Jesus, han kan vi stole på. Han endrer seg ikke etter vinden. Han er stødig, han er stadig. Han er. Han er hel ved, som vi sier på norsk. Hel ved.
I Markus så leser vi om veldig mange av Jesus sine under og mirakler. Og så står det flere ganger at Jesus hadde inderlig medynk med dem. Det ordet bare så vakkert. Tenk deg når du møter mennesker, så har du inderlig medynk med dem. Og Jesus kjente dem ikke engang. Men allikevel så følte jo han dem sin smerte. Allikevel så forsto Jesus at, vet du hva, du har det ikke bra, kan jeg hjelpe deg? Jeg har kjent på inderlig medynk. Men det jo som regel dem du glad i fra før. Og du kan ha inderlig medynk. Men Jesus hadde det med mange av dem. Han hadde det med alle som ikke hadde det bra. Det kjærlighet. Vi vet jo, i hvert fall så jeg sånn, hvis jeg har det vondt, og noen kommer med inderlig medynk, så brister hjertet mitt, og så begynner jeg å gråte. Fordi den kjærligheten fra det andre mennesket, det gjør at det som gjør at jeg holder maska, det brister. Men hvor godt ikke det å møte noen som har inderlig medynk, og så kan du få lov å løre hjertet, gråte ut sorgen din, eller hva det For det nemlig det kjærlighet gjør. Det gjør at vi får lov å få ut sorgen, får lov å dele det som i oss. Fordi vi blir trygg på det mennesket, vet du, som har inderlig medynk med oss. Vi får tillit. Jesus var fantastisk. Hans hjerte, det bare flomma over av kjærlighet. Det flomma over av en kraft som vi ikke har sett maken til. Når han var sammen med mennesker, så var han sammen med dem. Han var heldig som ikke levde denne tida, da med iPad og telefoner og alle disse sosiale mediene, men han hadde nok vært enestående nå. Jeg tror det. Jeg tror det. La meg bare fortelle litt av Jesus sine under, da. Det var, han drev ut urene ånder. Onde ånder. Ting som plagde mennesker. Peter sin svigermor ble helbredet. Og ikke nok med det, vet du, når hun ble helbredet, så måtte hun gå og lage mat til dem. Men det var sikkert en ære. Tenk deg det, hun lå syk. Reiser seg opp og er frisk. Ja, la meg stelle i stammen for dere, liksom. Spedalske ble renset. Det vi vet at den gangen som var spedalske, de ble skivet ut av hele byen. De fikk ikke lov å være sammen med de andre. Kan du tenke deg så mye smerter de hadde? Og vondt. Og menneskene spyttet etter dem og ville ikke ha noe med dem å gjøre. Folk var redde for dem da. Og så kommer Jesus og har inderlig medynk med disse. Tenk hva det betydde for dem. Og så blir de rett og slett helbredet. Og så kan de gå inn i byen friske. Det må jo ha vært stort. Jesus har til og med kontroll på havet. Han stiller stormen. Taler til stormen. Han vekker opp døde. Han metter 5000 menn, og da var det pluss barn og kvinner, før han sender dem fra seg. Han hadde også inderlig medynk, fordi han hadde jo talt til dem i 2 dager, tror jeg. Og ville ikke sende dem, han går uten mat. Det var også et mirakel. Han går på vannet. Jeg vet ikke om jeg hadde tårt det, så hadde jeg sett noen gå på vannet. Jeg vet ikke hvordan jeg hadde reagert. Da hadde jeg vel fått sjokk. Men Peter, vet du, han reiste seg. De stumme hører, og de blinde ser.
det er kjærlighet. Det er kjærlighet. Fredens mann, vet du, som går, gjør rundt og gjør godt. Det står at han helbredet alle. Og ikke ett eneste menneske som ikke fikk den helbredelsen som de trengte. Han tok seg tid, uansett. Jeg har også opplevd helbredelse. Det er fantastisk. Og da kjenner du på en så stor takknemlighet etterpå. Fordi det er bare ting som du kan ikke... Du bare vet at du vet at du blir helbredet, og de rundt deg, de ser det jo de også. Så det kan på en måte ikke bortforklares. Det har skjedd noe. Det er kjærlighet. Jeg skal fortelle en historie om min far. Ofte så gjør jeg jo det. Pappa var virkelig en mann som har inspirert meg. Og jeg må si at jeg føler meg ekstremt heldig som hadde en sånn far, som viste meg hvordan det var å være en kristen. Han har virkelig vist meg det med sin væremåte, totalt. Og det å få lov å ha en sånn far, og, nei, det har vært så viktig for meg. Men han fikk sykdommen Alzheimer. Og det gjorde at han ble litt forandret. Han ble i en periode litt sint. Og det er det som de sier gjenkjenner dette med Alzheimer. Og de går litt ut og inn, ikke sant, av denne verden og denne Alzheimer-verden, og de får jo ikke helt taket på hva er det som skjer. Og det blir veldig uklart for dem. Og det var vanskelig. Det var vanskelig for meg, men det var nok aller vanskeligst for mamma som måtte leve med det. Men så hadde hun fått noen medisiner av legen sin, som gjorde at han ble veldig dårlig. Veldig dårlig. Og han ble så sint på denne legen. Han skulle aldri gå til den der møkkalegen igjen. Og han freste i stua. Han var sint, altså. Han var så gæren på denne legen som vi aldri har hørt før, tror jeg. Men i hvert fall så legger han seg på sofaen for å hvile. Mamma tror jeg går og legger seg litt i senga for å hvile. Så våkner pappa. Han blir vekket av Jesus. Pappa blir svøpt inn i Guds kjærlighet. Pappa blir regelrett badet i Guds kjærlighet. Han ringer meg og er helt oppe i skyene over hva som skjedde. Helt oppe i skyene, og gråter og takker Herren, og er bare, wow. Og sinnet til pappa, det forsvant totalt. Totalt. Det var bare Jesus og pappa igjen. Han ble ikke helbredet. Han kom etter hvert på et sykehjem. Og det sykehjemmet, det var ikke helt i nærheten. Vi måtte kjøre en halvtime for å komme dit. Og vi syntes at det var litt dumt. Hvertfall for mamma sin del. Vi hadde ønsket at det skulle være i nærheten, så hun kunne gå dit da. Men sånn var det ikke. Og vi hadde jo bedt om legedom. Vi hadde bedt om at han skulle få et sykehjem i nærheten. Vi ble ikke bønnhørt. Men vi forstår mer og mer når vi ser når tida gikk. Du skjønner det. Når han kom på dette stedet, det var et lite, privat, fantastisk sykehjem. Nok av pleiere med eget kjøkken der de lagde mat selv, noe som er veldig uvanlig. Og med kaker og kaffe og sjokolade, og jeg vet, altså de fikk god stell altså. Virkelig, det var et godt sted. Det var høner på gårdsplassen. Det var terapihunder. Det var et nydelig sted. Og når mamma kom på besøk, så tok de pleierne så godt imot mamma. Og de sa, dette er hjemme til Kjell nå. Du er hans gjest. Selvfølgelig skal du ha det godt når du er her. Og det var godt å komme dit. Men pappa da, med Jesus i hjertet,
Han vet jo, han talte i tunger når han satt og slapp av med kaffen. Da var det bare, «Ah, kjærjala masonto sikia!» Og høy stemme, vet du. Og så sitter en annen fyr litt lenger bort, og sier han, «Hva som skjer her, har jeg havnet på et galhus?» «Å nei, du langt ifra», svarte pappa, og så bare holdt han på litt helt. Han brøy seg ikke, vet du, om hva folk sa. Og så hadde han noen sanger som han elsket. «I himmelen er mitt hjem», den sangen hele tiden. Og de som bodde der, og sykepleierne, lærte teksten. De sang med. Og når pappa glemte teksten, så sang de for ham. Tenk, han hadde Jesus i hjertet. Tenk hva han gjorde på det stedet. Og vi hørte at pleierne syntes det var godt å sitte ved siden av pappa. Det bare satte seg ned og holdt i handen. Han var jo bærer av fredens Gud, ikke sant? Når pappa døde, så kommer det 5 pleiere i begravelsen. Det skulle egentlig kommet flere, men de måtte jobbe. Det er særdeles unormalt at det kommer så mange i en begravelse til en boende. Men vet du hva? De hadde fått i så mye av han, og den han var. Og vi har jo forstått etterpå hvorfor han kom på det stedet. Han hadde med seg Jesus. Tenk om ett menneske kanskje ble frelst. Vi vet ikke hva han sådde vi. Og vi har jo snakket om det, jeg og mamma, at vet du hva? Nå forstår vi hvorfor ikke vi fikk bønnesvar. Nå forstår vi hvorfor han kom til det sykehjemmet, ikke sant? Og da er det greit. Da er det faktisk greit. Tenk hvordan Gud gjør det. Gud som er kjærlighet. Og i sin nåde så viser han oss hvorfor pappa var der. Jeg er imponert over denne Jesus. Og så forstår jeg, jo mer jeg vandrer med Herren, at jeg forstår mindre og mindre. Jeg blir mindre og mindre skråsikker. Og jeg blir mer og mer takknemlig. Og jeg blir mer og mer åpen for det jeg ikke skjønner. For sånn er det å leve med Jesus. Det er å stole på han. Og jeg kan jo ikke snakke om Guds kjærlighet uten å komme til Johannes 3,16. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sender den ene sønnen. Og den ene sønnen viser tilbake kjærlighet med å gå i døden for oss. Guds kjærlighet er ikke begrenset til en by. Den er ikke begrenset til en nasjon. Og det er heller ikke noen åndelig elite. Nei, den er tilgjengelig for hver som tror. Den er tilgjengelig for den som bestemmer seg for å tro. Tenk det. Er ikke det kjærlighet? Jeg skal lese et budskap som vi fikk på et møte i vinter. Jeg synes den passer godt i dag. Det er Herren som sier, «Jeg står på hver eneste fjelltopp, og jeg kaller på deg.» Jeg sender mine vinner for å skape det de er kalt til. Se, min kjærlighet er stor. Så kom, ja kom mine barn, og motta det som ligger klart for deg. Alt er fullbrakt, også for deg, min venn. Så kom, ja kom og motta mine gaver. Mine gaver som er nåde og kjærlighet. Mine gaver som er kraft og styrke.
mine gaver som renere enn snø. Ja, kom mitt barn inn I min nærhet og motta det som ligger klart for deg. Se, mine armer utstrakt for deg I dag. Så kom, ja, kom mitt barn. I meg det ingen skiftende skygge. I meg det ingen uro. Jeg selve freden, for det navnet på min kappe. Jeg den som gjør store og underfulle ting. Jeg alfa omega. Jeg søk mitt åsyn, for der selve nøkkelen til ditt liv I meg, sier Herren. Han ønsker at hver og en skal komme til ham, at vi skal ha et personlig forhold. Søke hans åsyn, komme inn til hans fang, få denne kjærligheten som vi har snakket om, bli trygg, få fred når hjertet har uro, få kraft når kroppen ikke har noe styrke. Dette vår Gud, han som kjærlighet. Jeg vet hva, tenk at dette den Guden vi tror på. Dette den Guden vi tror på, han som Amen. Amen. Jeg bare vil bare be litt for det som talt ut. Jeg vil bare takke deg, far, for disse ordene som vi har fått I dag. Jeg takker deg, Jesus, for det at du viser oss hvem du ifra evighet til evighet. Takk for din store og inderlige omsorg for hver og en. Takk for din nåde. Og jeg ber, Jesus, at menneskene skal søke deg på dypet, sånn at de kan bli kjent og kjenne din kjærlighet, din kraft. Jeg ber om at dette jeg skal bli mindre, og at du skal bli større I hver og en. Og jeg ber om at det som talt, Herre, at det skal jobbe I hjertene våre, sånn at vi blir mer åpen for du som Og vi priser og ærer deg, Jesus. Amen. Sikinta sikiria la mahanto, lottoria la mashaya masakiria, lokonto sikiria la masanto, manto sikiria la mashaya la saia la saia. Oi, oi, oi. Det jeg som har skapt deg. Jeg har kunstferdig vevd deg sammen I mors liv. Jeg kjenner deg. Du min. Før du ble født, så kjente jeg deg. Og jeg fødte deg inn, skreddersydd inn I denne verden. Jeg kaller på deg. Jeg har sett hele din livsvandring. Jeg har sett hele din livsvandring. Jeg har sett dine utfordringer. Jeg har sett dine gleder. Jeg har sett dine motbakker. Jeg har sett dine kamper. Wow. Og I den senere tid så har det vært spesielt 3 utfordringer I ditt liv. Og de øker I intensitet. Men du skal vite det, at Herren ser deg. Han vet om dine utfordringer. Men jeg ønsker å gå sammen med deg. Jeg ønsker å gå sammen med deg I dine utfordringer, for jeg den som har kraft og nåde og kjærlighet nok til at du skal kunne gå igjennom, sier Herren.
Det er en tid for å slutte å flykte. Men la min kjærlighet få flytte inn i deg. Og la min kjærlighet få bane vei i dine problemer. Jeg kaller på deg. I Jesu navn. I Jesu navn. Shiria lama santo siki. Shotoria lama sakia la coria la camanto. Shitiria lama sakia sotonto shitintia. Moi sikintia sakoria. Sharia lama santo sikia. Monto. Jeg er allmektig. Det finnes ingen som kan finne dybder eller en bånd i meg, sier Herren. Det finnes ingen som kan forstå meg med sitt intellekt. Men du kan få erfare meg. Du kan få erfare min godhet og nåde. Du kan få erfare meg som den jeg er. La ikke løgnen få råde lenger i ditt liv. Slipp meg til. Erfar meg. Åpne deg opp for meg. For ditt intellekt, din livserfaring, ugyldiggjør ikke min godhet og nåde. I Jesu navn.